legge fra deg våpenet ditt, så skal du få varm mat, og så kald drikke og all tingen. Du har omringet! Du har en sjans! Oh, shut the fuck up, William! Kapitulereren! Snill! Ok, hold våpenet fram! Ta tak i forskjeftet! Hold våpenet i forskjeftet! Hold våpenet i forskjeftet! Nei, forskjeftet, det er det håndtaket foran. Fuck off! Kommer du, fire!